Det må jeg forklare også når jeg ute på markedet at det geitmelk nesten dobbelt så mye råvare at det stemmer ikke sammenlignet pris. En champagne er det ikke med sylte grandfisk? Thank you.
verden til å synge, svinge. Fyll vokalen helt til randen. Få all verden til å svinge, svinge. Fyll vokalen helt til randen. Få Yeah.